Sånn som det her. Da ser vi at han er satt seg. Han er ganske stiv. Han er fortsatt fin og lett myk inni. Når vi da skal røyke den, synes jeg det er best å gjøre det i etterkant. For da får du mest ut av røyksmaken. Man kan gjøre det på to måter. Eller sikkert flere, men de to mest vanlige, det er å røyke den i en røykeovn. Der man brenner opp spon og direkte i ovnen. Eller man kan ta det i en konveksjonovn, der man først brenner av sponet og så inn i ovnen. Så la den ligge og trekke der. Eller vi kan gjøre det på en litt mer moderne og fancy måte. Da har vi en smoker, som det rett og slett heter. En røykemaskin, en bærebar røykemaskin. Den gir en litt annen karakter på selve røyken. Den blir ikke like intens. Da ser man med en gang hvordan posen fyller seg med røyk. Masse røyk inni. Sånn. Nå ligger den med røyk inne i posen her. Og da kan vi la den ligge, i og med at den røyken her ikke er spesielt varm, så kan den ligge med røyken helt til han dør ut. Hadde vi varmrøkt den, eller hatt litt varme på røyken, så hadde den ikke trengt å ligge så lenge. Nå kan den ligge her og kose seg i en times tid, og da er den ferdig røkt. Vi lar den ligge litt, og så kan vi skjære den opp og vise den etterpå. Nummer to, da skal vi spekesalte. Og det er som navnet tilsier, da er den speka. Man vet jo hvordan spekeskinke er. Den er jo ganske tørr, og det er fordi da er all safta tatt ut. Så da krever det ganske mye salt. Selv om det heter speking og spekesalting, så skal vi ha litt bedre annet sukker i også, for hvis det blir bare salt, så blir det veldig salt. Her bruker vi også ganske mye. Her bruker vi gjerne opp mot 25% sukker-saltblanding i forhold til vekt på fisk. Her bruker vi mest salt. Vi bruker ca. 80% salt og 20% sukker. Om ikke kanskje enda litt mer salt. Det spørs litt hvor salt du selv ønsker den. Da er det å dekke det fullstendig. La den ligge slik som det. Og når man har såpass mye i forhold til vekta på selve fisken, så tar det ikke så lang tid å lage. 2-3 dager, litt avhengig av tykkelsen på fisken, så er den ferdig speka. Da har vi også en liten bit ferdig, så dere kan se hvordan den ser ut. Her ser dere den. Og den er i forhold til den nummer 1 her. Så du ser at den er enda dypere på fargen, og den er enda stivere i konsistensen. Det er fordi nå er enda mer saft trukket ut, så nå er den 100% speka. Man er fortsatt fin, og om ikke myk, så er den i hvert fall relativt myk inni. Kan du kutte opp og vise hvordan det ser ut? Da ser man, i forhold til gravlaks, så ser man at den her er ikke så myk i midten som gravlaksen. Det er jo fordi han har ligget lenger, og det er en mer heftig lake eller saltblanding på den. Da kan vi jo se på den som er røkt også. Nå har den ligget en liten stund, og som man ser så har røyken begynt å forsvinne. Det er fortsatt litt igjen. Vi åpner opp posen vår, så kjenner vi en deilig røkte lukta. Det går an å bruke forskjellige typer spon når man røyker. Vi har brukt eik. Det går også an å bruke einer og bøk. Det er kanskje det mest vanlige å bruke i forhold til at det er ikke så dyrt.
når man da lukter på fisken, så lukter det skikkelig godt og friskt av røyksmak. Og det er akkurat det vi vil ha en aroma av røyksmaken. Da ser vi konsistensen her. Den er litt mer som gravlaksen igjen, altså den er ikke fullt så mye